Oi, det er noen som er parkert her. Det er ikke lov. Prøv bare. Da går vi videre, gutta. Får vi lønn nå? Får vi lønn? Jeg vet ikke, jeg har snakket med denne fyren i skranken. Da får jeg øl, da. Skal øl? Det er sånn det er. Hvis man har nok øl, så trenger man ikke penger. Det er sant. Så da har vi valget mellom, skal vi ta stjerne og biler, eller skal vi ta stjerne ambulansen? Eller vi kan jo faktisk gjøre et setup da. Kan vi ta oss gjøre i stedet for å gjøre noe prep greier, for det er jo kjedelig. Vi kan i hvert fall gjøre et setup. Ja, men de biler er dritkule, og jeg drikker masse øl, så det passer jo bra. Øl og biler. Ok. Vanlig fredagskveld i Håksund. Da kjører vi på. Og der er ikke fire dørs, eller jo, kanskje det er det. Sett dere bak. Yay, familiebil. Jeg er med. Sam. Å, du får shotgun, du. Sett tilbake, for jeg er VIP. Damn, it feels good to be a gangster. Det er nice. Du sitter feil bak, da. Du måtte drepe han. Nei da, jeg måtte ikke. Oi, hva skjer her? Nei, hva skjer med dekket mine? What the f***? Hvor mye øl har du drukket nå, Ruben? Vent da. Ok, pause. Nå bare se på dekket mine. Det var ikke pause! Jeg tror ikke det er noe feil med dekket mine. Jeg tror det er noe feil med ølen min. Jeg må drikke mer. Ok, jeg er med. Ja, vil drikke mer. Oi, vi skal opp her, da. What the heck? Det er den rareste biltjernen har vært borte. Nei! Ser du? Vann fast. Det er irriterende. Det er øl, vet du. Kjørepils fikser alt. Du skulle ha en sånn skilt der på bilen. Øvelsekjøring. Skal jeg passe deg nå, Ruben? Oh, god damn! Jeg liker det bare. Jeg datt ut, ja. Jeg lever fortsatt. Jeg aner ikke en bil. Faen. Jeg aner ikke hvordan jeg lever. Du overlevde, og Ruben overlevde. Nei, døde du også, Ruben? Fantastisk. Nei, jeg døde ikke. Men jeg ringer en ny bil nå. Ikke ødelegg den, Sondre. Nei. Nå kommer jeg med en ny bil. Det blir dyrt litt. For en skitsjåfør! La deg kjøre! Jeg føler at du er veldig steit utsatt her, Sondre. Enda en kjip-sjåfør. Hva som skjer med Johan din da? Den går jo innover. Ja, den er slammed. Ah. Det er fordi han har krasjet så mye at de er tiltet innover. Jeg trodde at bilen er litt mentalt ustabil, da. Der, ja. Her er perfekt til en driftrube. Ja, her er det jo nydelig. Så drifter du forbi han, og så svinger han da. Jeg var dårlig å sving. Ta på nytt igjen. Jeg måtte ha panseret. Ja, panseret bare veier. Perfekt. Det teller. Vi er på G. Ja, ikke kjøre fort. Ok, bare kjøre inn du. Det er en bil, ok. Til Vålhånd nå. Flyvende bil. Du er så rå med Karen. Karen er jo helt rå. Ja, fy faen, hva skal vi gjort uten Karen? Jeg vet ikke om hun kunne ha levd uten Kari, da. Oi, jeg lever. Der var det. Ikke. Er det på taket? Ta han da! Au! Au! Oi, savage! Dumpa, han ble basha på. Det går bra, vi henter Kari. Jeg er med. Sondre og nøkkelen! Ta med Kari. Sondre kjører på meg! Nei! Det må hoppe ned. Militær barrel, yeah, fordi vi er militære folk. Ja, men vi må ha bil for å bygge i garasje, vi vet ikke det. Selvfølgelig. Men vi måtte ikke ha bil for å gå inn. Okay, men. Jeg åpner opp ingenting, står det? Der da, kom jeg med inn. Ah, her er jo folk, jo! Oi, her er folk, jo! Ja. Oh, nå skal vi ha biler. Jeg vil ha grønn! Jeg vil ha rød! Ok, jeg tar blå. Det er sånn Back to the Future-biler, jo. Kan de bare fly? Det er jo så sjeldent at de skal fly. Tror du, kanskje de kan fly etterpå? Ja, vi må bare innom customs på de først. Innom min gode venn, Johannes. Johannes customs. Oi! Den kan fly, den her, men ikke lenge. Wow! Må jeg egentlig farge? Jeg synes det er blå og en fin farge. Kan jeg gjøre min blå, og så kan du gjøre din grønn, og så kan vi bare bytte. Det var ikke dum i det. Det var ikke dumme, det. Ok, green. Secondary color. Green. Der, ja.
Sånn. Jeg gjorde den ikke blå, men jeg gjorde den gull til deg. Ja, ah, ok. Det går fint. Det går fint. Gull og chrome. Det er ekte gull også, den er litt tyngre, men den skal fortsatt kjøre bra, tror jeg. Herlig. Så. Det er rødt lyset altså, som har vint uansett, så jeg er det fint. Jeg farger fra rød til rød. Jeg skjønner ingenting. Boom, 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 mind blown. Men den er nå matt rød. Å, triks. Det er grønt, grønt. Grønt. Kjør, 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 kjør. Oi! Au, så hadde jeg ikke ødelegget den da. Nå har jeg akkurat respray, da. Ja, jeg bare nossa det. Så legg den bra her. Der, ja. Så ikke den, eller? Ja, den så jeg. Den var dritfitt. Driften din var bra også. Så best jeg må ikke kjøre her. Flytte! Ja! Første mann tilbake. Ja. Sier jeg første jeg gjør her krasje. Veldig bra. Hvorfor kjører du bakover? Har du lov til det? Vise at det er... Er det luretriks det også? Jeg blir med, jeg blir med. Jeg vil kjøre bakover. Ja. Post dere! Det var publikum her også. Nei, jeg var alenig til å kjøre bakover. Det var litt øvelse som gjør mest her. Ok, jeg må kjøre med dere fly, ja. Vent da, vent da. Skal vi kjøre nå. Så, så er det riktig vei, ja. Perfekt. Oh. Kunne du fly? Oi, nei. Shit, der var det jo rekkeverk. Sånn, det var dårlig. Kanskje to sekunder. Fy flate, du kunne jo fly da. Det er fløy som en bil. En sånn dere, der da. Nei, jo, nei, ok, sånn ja. Kan han drikke øl i bilen? Rymmen tar snarveien han. Au! Oi, jeg skulle ta snarveien! Å, nei, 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 nei! Nei, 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 kom nå over! Det her ser ut helt sinnssykt, det her ser ut helt sinnssykt. Jeg tok det i livet, jeg skjønner ikke. Jeg håper å gjøre akkurat det rummet jeg håper å gjøre. Oi, det var så parkert her. Det er ikke lov. Oi. Prøv å ba. Oi, hoiker! Drep hoikeren! Ikke lov til hoiker! Ingen parkering eller hoiking! Jeg kom. Vent, jeg skal bare... Speng, har vi ødelagt bilen, eller? Vet du, jeg aner ikke, jeg håper ikke. Jeg parkerte oppe av hoikeren, ja. Hæ? En er tilbake? Jeg bomma. Nei, au. Nei. Ok, la oss ned frivillig. Ja, det er bra. Legg deg ned frivillig. Å nei, ja. Jeg bare glider inn. Let's get it. Finish the shoot. Sånn da, der da. Yeah. Og så var den perfekt. Ja, det er nydelig. Ja, men vi klarte det. Vi gjennomførte det. Jeg kommer inn igjen, og så jeg våkner opp etter å sove i bilen, og så ligger det dødt lik foran bilen. Den effekten der av øl har jeg aldri vært på det før, Sondre. Ruben, hva som skjer? Hvor mister jeg masse penger? Du snakket med en dame litt lenge, sa da. Ja, det koster penger, det. Hun som tilbyr snacks.